oss unna denne proxy. Åh, oh, level 25! Hallo alle sammen, velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg tenkte å ta og kjøre opp Akerselva, så får vi se om vi finner noe Pokémon-veien. Så det bare å være med på turen. Der, det var en ganske bra start egentlig. Vi kjører Berry, vi kjører Great Ball, tenker jeg. Dette fikk jeg Monkey. Spørs om vi klarer å kaste ballen, det gjorde vi. Klarer vi å få den på første forsøk da? Skal vi telle? 1, 2, 3. Nei. Vi prøver igjen, en Berry. Nå har jeg ikke så veldig mange Berry igjen, så vi kaster en ball til høyre. Ja, det gjorde vi. Skal vi se om den treffer nå da. Vi teller da, 1, 2, 3, der fikk vi en. Der fikk vi ny, altså ikke ny da, men vi fikk tre nye candy, og så fikk vi en monkey. Så det bra, det liker vi. Så har vi da Clefairy som spawner opp, så vi skal få ta den også. Den i, ja, 2, 3, 3. Så veldig, veldig bra. Det virker som at på 10 så får du ganske lett da, men det ikke garantert jeg opplevde at jeg hopper ut. Ja, ja. Vi langt unna denne poksa. Åh, level 25! Jeg dinga level 25. Max potion, det var nytt i level 25. Nå kan det bli litt mørkt her, fordi jeg kommer i en sånn her undergang opplegg her. Men, Psyduck, kom igjen da, kast den ballen da. Kom igjen, jeg må jo kunne kaste ballen ordentlig. Slik. Skal vi se om vi klarer å få den på andre forsøk da. 1, 2, 3. Nei, vi kaster en gang til. Jeg har ikke så mye berry, så jeg orker ikke å sløse bort det. Prøv igjen. 1, 2, i 3 nå. Yes! Veldig, veldig bra. Klarer vi å ta den pokestoppen? Jeg tror vi for langt unna den pokestoppen. Det var vi. Nei, vi kjører oppover, så ser vi om vi får noe bra. Jeg ser det bare 4 minutter igjen av min incense. Men det skal vi få fikse opp når den tiden går ut, i hvert fall. Da kjører jeg bare bortover, så jeg litt usikker på å klare å fokusere på skjermen. Litt vanskelig å se hvor fokusen når man kjører og passer på veien her. Nå skal jeg kjøre en vei jeg aldri har kjørt før. Jeg pleier alltid å kjøre opp til høyre her. Men nå kjører vi til venstre. Nei, hva sier jeg? Jeg pleier alltid å kjøre opp til venstre. Nå kjører jeg opp til høyre. Så det blir spennende å se. Oi, hjelp meg! Visste jo balansen nå, ja. Sånn. Nå skal vi kunne kjøre under her, for her har jeg alle kjørt før. Jeg vet at vi kommer på den andre siden av veien da. Så vi skal egentlig følge Akerselva. Skal vi sjekke om vi finner da, det litt usikker. Da kommer jo Goldeen da. Kaster på første forsøk. Det veldig, veldig bra. Bråker det litt, så vi vinner litt elver da. Vi klarte å få den. Yes, ser det. Yes! Jeg så glad for å få Goldeen nok, men vi gjør det for eksplosjons skyld. Du fikk jo Krabby, hva den heter? Nå husker jeg ikke. Krabby, det den heter. Ja, vi kaster ballen på andre forsøk, den dodger han til og med. Wow! Og der kaster jeg jo ballen til Gook. Der traff han litt mer sikker. Oi, nå kommer det en liten oppoverbakke her. Det er bra jeg så oppover da. Skal vi se om vi klarer å få den der? Det gjorde vi ikke. Hva skjer med at vi ikke får det i dag da? Det var en blindvei. Oi, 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 oi. Så da må vi over en bro da. Dette, den der Krabbyen der var ikke lett altså. Så ja, skal vi se. Nå skal vi til venstre her, tror jeg. Ja, det er en sånn lang bro. Den fin, den broen. Sånn, skal vi kaste den her. Hvis ikke dette funker, så gir jeg opp. Skal vi få se hvor fin en bro der. Nei, vi gir opp. Vi skal få se hvor fin den broen er. Den er ganske fin faktisk. Så der, nå håper jeg ting er litt i fokus. Slik ser broen ut. Så det er en ganske lang og fin bro, altså. Hva innrømmer? Så hittil så har jeg ikke funnet så veldig, veldig, veldig mye. Jeg har funnet litt, da. Men Akerselva er ganske fint her. Jeg har alle vært her oppe. Jeg har vært med bensinbrua, sånn heter det her. Her har jeg kjørt forbi med bil og buss og ja, litt med den her. Vi har alle vært i dette området her, tror jeg. Åh, Magikarp. Magikarp. Vi kjører inn her, for jeg har lyst til å være ved elven. For det er litt mørkt også da. Litt mørkere. Nei, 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 nei. Kom igjen. Nei!
Magic Carpet forsvant. Uff. Men, men. Vi kjører i hvert fall opp Akerskjevla mot Nydalen, så får vi se hva vi finner på veien i hvert fall. Vi fant en Starview. Vi traff den på andre forsøk. Skal vi se. Klarer vi å få den? Det er noe tingen. En! Nei, jeg fikk ikke med tellingen her. Oi, oi, oi. Sjekk om vi har mer flaks nå da. Skal vi se. En, to, gi meg tre nå. Yes! Jeg fant også en Psyduck. Vi kaster ballen. Vi treffer den. Skal vi se om vi klarer å få nå da. Det har vært veldig gøy. Gi meg den. Vær så snill. Gi meg den. Nei! Kom igjen til å sikkert sløse masse pokeballer på der da. Slik! Det her ser lovende ut. Det er en, to, tre. Yes! Og det dukker opp litt forskjellige Pokémon-beiner her, altså. Fant vi en Slowpoke i CP 658. Wow, jeg tror jeg tar og stopper opp her. Sånn at jeg kan få stopp i ro og mak. Jeg får så veldig vondt i ankelen når jeg kjører på en Ninebotten. Jeg har kjørt litt nå. Skal vi se, kjører vi litt Berry og en Ultraball. Og så kaster vi ballen. Vi traff den akkurat ikke. Kaster igjen, og vi bomma. Fjerde forsøk. Traff en. En. To. Vær så snill. Yeah! Oh yeah! Det der var ganske høy slowpoke. Jeg har aldri, tror jeg, funnet en slowpoke som er så høy, altså. Oi, det er en hypno her til en sted. Ikke at jeg har så veldig lyst på den, men det er alltid kjekt å finne noe som man normalt evolver fra Rosie, da. Nå fikk vi mye candy og sånne ting. Her fikk vi en Shellier, og så skal vi se om vi får den. Den er i 402, da. Så, men en Shellier er godt å ha, da. Ser vi om vi fikk den, da. Jeg er litt usikker om vi får den. Det ser ut som vi fikk den. Wow! Men nå er vi ved Nydalen. Det har gått fort å sove opp til Nydalen. Her var det... Hva er det? Hva var det jeg fant? Oi, hva var det? Nei! Dratini! Woho! I 15. Så den var ikke så veldig høy. Men jeg fant Dratini. Ja, Dratini er ikke så ofte jeg finner, altså. Så hver gang... Dratini blir jeg veldig, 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 veldig glad å finne. Så den tar vi og sparer. Vi har også en Psyduck, 559. Vi traff ballen på første forsøk da. Spørsmålet er om vi får den på første forsøk. En, to, nei, jeg skal slutte å telle. Jeg bruker en Berry, så skal vi se om vi får den nå. Altså denne gangen skal jeg ikke telle. Og det kan være det betyr at vi får den da mye lettere hvis jeg ikke teller. Først må jeg bare kunne treffe ballen da. Så jeg driver bare og ser på momotoren, slik at jeg kan se, eller displayet, så jeg kan se om jeg får den. Det virker som at på den Psyduck'en der, hva den heter, skal være det jeg uttaler feil, det tror jeg jeg gjør. Men uansett, det virker som at da skal man ikke telle, for da får man det. Så jeg får bevege meg bortover, klokken er snart 10, og det er passende bra. Passer bra, heter det, fordi jeg skal være på Nordic sånn cirka 11. Vi fant Electabuzz. Vi bruker en Berry. Den er ikke så veldig høy da. 644. Så ikke det verdens høyeste Electabuzz da. Så ikke brukt tre baller til cirka. Skal vi se om jeg får den Electabuzzen da. Nei, det gjorde vi ikke. Vi kjører en sånn. Vi traff med Great Ball da. Det er en positiv ting. En positiv ting heter det kanskje. Og vi fikk den ikke igjen. Skal vi prøve å bruke ultraball med en Berry da. Jeg vet ikke hvorfor jeg gidder å sløse det på der, for den er ikke noe stor. Skal vi se om vi klarer den nå da. Vi kastet ikke ballen, tror jeg. Sånn, skal vi se. Kan være det ikke kastet den, kan være det bommet på den. Jeg er litt usikker. Vær så snill, der fikk vi en Electabuzz på 600. Og ja, et eller annet jeg husker ikke. Men det er greit, 644. Oi, Slowpoke. Oi. Slowpoke. Uansett, vi traff den første forsøk. Vi får den forhåpentligvis på første forsøk, som vi gjorde. Det er også nice. Jeg
jeg ble litt tørst, så jeg stakk inn Narvesen for å kjøpe cola. Det og egentlig bare å stå på den her borte til det gymmen da. Det var litt vanskelig det, sånn. Nå ser dere også båndet til kameraet mitt, det går veldig greit. Trykker på den knappen der for å skrive på, tar vi ned pedalene. Sånn. Så har vi et fantastisk tre her. Nei, den var for langt unna. Så da får vi prøve med en bein da. Så da må vi konsentrere oss. Eller konsentrere meg da. En, to. Og så må jeg ta og bare, jeg vet dere, og støtte meg her, fordi benplasseringen er veldig viktig. Hvis ikke så blir du sliten, og så får du vondt da. Jeg tenker å avslutte denne her episoden her. Jeg håper dere likte den. Hvis dere gjorde det, ta og like denne videoen her. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis dere lurer på. Og hvis du har fått noen kule Pokémoner, kule steder du tipser meg til å dra til, gjerne kommenter det. Og ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det, fordi da kan du bli en del av Skavisjoner. Så snakkes vi. Ha det bra!